Velkommen til Sånn Norge. Jeg heter Harald Aja. I dag skal vi finne ut hvorfor nordmenn verdens frieste mennesker. Hvis du vil ha fullt utbytte av denne episoden, så se gjerne episoden «Hva typisk norsk?» først. Hvis du ikke gidder det, du vil ikke ha hele konteksten. Du liker egentlig ikke kontekst. Fuck kontekst, du liker ikke å skjønne hele sammenhengen i hele tatt. Hate sammenheng. Så kan jeg avsløre at det som den mest typisk norske verdien uavhengighet. Ifølge store internasjonale undersøkelser elsker nordmenn uavhengighet. Og siden vi setter da frihet, uavhengighet så høyt, har vi laget et genialt opplegg i Norge som jeg kaller en frihetsmaskin, som gjør at vi kan få mest mulig av den uavhengigheten vi så glad i. Men hva denne frihetsmaskinen, og hva det i denne mystiske kassen, og hvorfor gjør den oss så fri? Det skal vi finne ut i dag. Alle mennesker står overfor et dilemma i sine liv. På den ene side så liker vi å være fri. Ikke sant? På den andre side trenger vi ofte hjelp fra andre. Vi trenger andre hele tiden. Når vi har barn, trenger vi hjelp fra andre. Se, så søt jeg var som liten. Det var så synd at jeg etter hvert ble forbyttet med et stygt barn da mor og far mistet meg i en folkemengde, og så endte jeg opp sånn. Men senere trenger vi hjelp til å få oss en utdanning, så vi kan få en jobb, det vil si gjøre noe noen andre villige til å betale for, i tillegg til all hjelpen vi trenger fra andre hvis vi blir syke, eller havner i trøbbel, selvfølgelig, og det gjør vi ofte, særlig menn. Hvorfor dette et dilemma? Du har kanskje hørt uttrykket «There is no such thing as a free lunch». Det finnes ikke noe sånt som en gratis lunsj. I den virkelige verden så det veldig sjelden at du får noe uten at det kreves noe tilbake. Derfor det så ubehagelig når noen gir deg en gave, og du ikke har noen gave å gi igjen. Her fra serien The Big Bang Theory, hvor Sheldon har fått en presang av Penny. Why would you do such a thing? I don't know, because it's Christmas. No, Penny. I know you think you're being generous, but the foundation of gift-giving is reciprocity. You haven't given me a gift. You've given me an obligation. Sånn, ta for eksempel forholdet mellom amerikanske foreldre og deres voksne barn. Julie Andheim, som laget norske skam, måtte da hun skulle lage amerikanske skam forandre på det at de norske ungdommene levde sine liv så uavhengig av foreldrene sine, fordi amerikanske foreldre i mye større grad til stede og involvert i sine barns liv. Og hvorfor de det? Det bare sånn at amerikanere mer familieorienterte enn oss? Ferdig med det? Det finnes en grunn til at det sånn. Se på dette klippet her, hvor en amerikansk mor ber sin college-studerende sønn Liam ringe oftere hjem. Hi, Liam. Hi. Do you remember me? I'm your mommy. I gave birth to you. Elsker han. Well, actually, I didn't quite give birth. I had to have a C-section to get you out. The big scar and hurt like hell. Like, do you ever, like, once in a while be like, wow, I went to, like, 12 years of school, and I wonder who signed those checks every year? Well, yours truly did, mommy and daddy. Ikke sant? Amerikanske foreldre må bidra mye mer enn det norske foreldre må. De må betale utgifter til helseforsikring, privatundervisning for å få gode karakterer. De må hjelpe til med søking til universiteter. Og de må ofte betale store deler av studieavgiften, utgifter til bosted og mat og klær. Hvis du skal få en utdannelse, må foreldrene i snitt i USA betale over en halv million kroner. Ofte mye mer enn det også. Og når mor og far gir så mye hjem, så har du ikke noe annet valg enn å ringe hjem. So now I know I'm going to hear from you, especially before your mother and father have to pay the next installment for your tuition in November. Mm-hmm. Men sånn som dette holder ikke lånekassa på. I mailen du får fra lånekassa så står det bare «Lykke til med utdanningen din, vennlig hilse lånekassen». Lånekassen kan ikke ta imot svar til denne e-postadressen. Har du spørsmål kan du gå til lanekassen.no. De skriver ikke «Burde ikke du studere noe annet? Hva skal du egentlig med kunsthistorie? Får du en jobb da?» Lånekassa skal på kurs neste uke. Kom gjerne innom. Fint om vi kan overnatte oss da. Hvorfor har du ikke ringt? Du ringer aldri. Og mange norske mødre skulle nok gjerne hatt litt mer kontakt med sine voksne barn, men de kan ikke kreve det. I stedet nøyer de seg med de smulene de får. Mamma spilte av din snap på nytt. Mamma tok et skjermbilde. Mamma skriver fra mamma «Takk for Snapchatten, så koselig!» Vi jo selvfølgelig glade i foreldrene våre, og vi har kontakt med dem, men det lånekassa og gratis utdanning gjør at vi ikke skylder foreldrene våre så mye. Så skyldfølelse og forpliktelse og dårlig samvittighet blir mindre for norske unge
enn for unge I mange andre land. Og det en ting frihetsmaskinen gjør, den setter oss fri fra våre foreldre. En annen ting frihetsmaskinen gjør, at den setter oss fri fra sjefene våre. På YouTube det masse videoer med amerikanere som sier opp jobben på spektakulære måter. Jeg personlig spesielt glad I denne varianten her, for han som sier opp, han litt sånn, han sinna, men nyansert. Se på det. I quit. That's because you're a horrible employer. You're a good person. I appreciate everything you've ever done for me, but I quit, G. This place fucking sucks. Det jo sjeldent man ser sånn som dette I Norge. Når vi sier opp, så gruer vi oss litt. På diskusjonsfora så skriver folk, si opp jobben, får så sykt dårlig samvittighet. Ved å si opp nå har jeg vel kostet dem en liten formue. Jeg føler meg rotten som gjør dette mot sjefen. Så hvorfor disse forskjellene mellom USA og Norge? Det handler om at sjefen I USA har mer makt over deg. Han kan si deg på dagen. Du neppe med en fagforening heller, for på mange arbeidsplasser I USA det til og med ikke lov å være organisert I en fagforening. Og uten en fagforening I ryggen får sjefen selvfølgelig mer makt over deg. I USA du også mer avhengig av jobben din, ikke bare fordi arbeidsledighetstrygden lav, men fordi sykeforsikringen din knyttet opp til jobben. When you lost your job, what else did you lose? I lost my benefits, my health insurance. And so what has that meant for you in terms of getting health care? I don't have it for myself or my family. Når du så underordnet og avhengig av sjefen din, som mange amerikanere så blir du kanskje værende I en jobb du misliker litt for lenge. Og når du endelig sier fra, så det et stort og dramatisk valg. I quit! Hvis I Norge, derimot, da har du noen allierte som ikke amerikanerne har, og som forandrer forholdet ditt til sjefen. Du har arbeidsmiljøvernlov som beskytter deg, så du ikke blir sagt opp sånn uten videre. Du har med en fagforening som på ditt lag. Mister du jobben og barnet ditt blir sykt, det ikke helt krise, for du får ok arbeidsledighetstrygd og gratis sykehus. Så I Norge har vi ansatte så mye makt at mange norske sjefer klager over at det ikke enkelt å være leder. Men det har faktisk aldri vært tøffere å være leder, så drømmen hadde vært å lede uten å være en sjef. Og da føles ikke det å endelig si opp som et dramatisk stort valg. Her et klipp fra Sverige, som mange av de samme ordningene som oss, hvor en fyr han inspirert av den amerikanske måten å si på, men uten det oppdemmede aggresjonen. Se på det. Et kundmeddelande. Efter snart 11 års deltidsarbete som serviceinriktad kassör slänger jag idag in handduken för gott. Jag vill passa på att tacka alla kunder som indirekt betalat min lön. Jag vill även tacka personal och ledning som fått mig att trivas och stanna kvar. Slutligen vill jag passa på att inför framtida utmaningar önska mig själv ett stort lycka till. Ganska koselig. Och frihetsmaskinen sätter oss också fri från cheferna våra och från våra äktefäller. Eller för att kalla en spade för en spade, sätter kvinnor fri från män. Alla heterofile damer drömmer om en man som är snill, käck och spännande, där flink, charmerande och flott kropp. At hun ble for mye av maskulin prakt og ynde. Men når du skal velge deg en fyr å ha barn med, så må du bli realistisk, kanskje ikke gå for den hotteste fyren. Og da legger amerikanske kvinner vekt på litt andre egenskaper ved mannen enn det norske kvinner gjør. Da blir det store spørsmålet. So, how to get a rich guy? I'm going to be talking about money and why it is that you should only marry a guy who has it. How to attract rich men into your life. Ikke sant? Her forresten tipset for hvor du bør gå for å treffe rike, høykvalitetsmenn. I encourage you to go to coffee shops that are in financial districts. Ja. Alle amerikanske kvinner selvfølgelig ikke opptatt av rike menn, men hvis du spør amerikanere om hvilke egenskaper de synes viktig hos en ektefelle, svarer 71% av amerikanske kvinnene at det veldig viktig at en mann kan forsørge familien økonomisk. Bare 25% av mennene mener det viktig at en kvinne kan forsørge familien. Hvorfor det sånn? Det fordi amerikanske kvinner mer overfladiske? Nei, det handler om praktiske hensyn. Hvis du en amerikansk dame og har lyst på barn, vel, så koster bare fødselen rundt 100 000 kroner. Og du får ikke fødselspermisjon, du får ikke billig barnehage, du får ikke barnetrygd. Dermed trenger du en mann som kan forsørge familien. Og siden det så få støtteordninger I USA, ender 25% av amerikanske kvinner opp som hjemmeværende mødre. Menn må kunne bring home the bacon. Så blakke menn, de kan være søte, men de ødelegger for damers skifteplaner. Bedre da, som denne bloggeren skriver,
med en kjedelig mann som leverer. Jeg vil hylle de kjedelige menn. Men i Norge, hvor staten hjelper kvinner som får barn med gratis fødsel, fødselspermisjon, billig barnehage, barnetrygd, så er det selvfølgelig fint å ha en mann, men du er ikke helt avhengig av han. Dessuten så betyr alt dette at norske kvinner kan jobbe og tjene egne penger. Bare 4% av norske mødre er hjemmeværende husmødre. Og det er disse ordningene som gjør at norske kvinner er mindre avhengig av sine menn og mer likestilte enn det amerikanske kvinner er, og som gjør at Norge kommer på andre plass på likestillingsindeksen til Verdens økonomiske forum. USA havner på 51. plass. Ok, så i Norge så har vi ordninger da som setter oss fri fra foreldre, fri fra sjefer og fri fra menn. Men det er viktig å understreke, i verdenssammenheng så er det ikke sånn at vårt opplegg hvor staten hjelper oss er det vanlige, og det amerikanske opplegget hvor familien hjelper er det uvanlige. Nei, nei. Det opplegget vårt som er uvanlig. Det vanlige er at familien hjelper. Alle som har slekt i Pakistan for eksempel vet at når staten ikke gjør så mye for folk, da er det storfamilien, klanen, som ordner opp. Klanen er nav, barnehage og gamlehjem. Men en av de store forskjellene mellom staten og klanen er at staten drives av byråkrater som ikke bryr seg noe særlig om hva de gjør. Nav kan være irriterende vanskelig å gjøre, men de sier ikke, ifølge ryktene har du ligget med mange gutter. Du har brakt skam over Nav. Fra nå får du ikke noe hjelp fra oss. Det er på tide å avduke den norske frihetsmaskinen. Og hva som er inni denne mystiske kassen som har skjult seg bak, det er staten. Med alle de ordningene som løser dette evige dilemma, gir oss hjelp uten å kreve noe tilbake, annet enn skatt da. Pluss fagforeningen som jeg tok med her. Men, vent litt. Vi vet jo ikke om denne maskinen egentlig setter oss fri. Virker denne frihetsmaskinen vår? For amerikanerne og vi er jo enige om en ting. Frihet, det er bra. Well, the bottom line is it's kind of just human nature that you don't like somebody telling you what to do. Mm-hmm. Men uenigheten går på en sterk stat. Gjør folk friere eller ikke? Here's my philosophy. The less government, the more freedom. The bigger the government, the smaller the citizen. Hvis du spør folk rundt i hele verden, er du fornøyd med den friheten du har til å gjøre som du vil i livet? Hvilket land har flest som er fornøyd med friheten sin? Er det landet sterk stat eller svak stat? Skal vi se. På topp kommer landet sterke stater, og så langt nede, whoop, USA med svak stat. Og på andre målinger av personlig frihet, samme mønstre, vi banker amerikanerne. Så her tar rett og slett amerikanerne feil, og jeg synes det er helt fortvilt. For USA, dere elsker også frihet, og så har dere rotet det så veldig til. Ok, dette her kan bli litt flaut, men det er viktig at jeg gjør dette her, og jeg gjør det for å hjelpe. Dear United States of America, 250 years ago, you gave humanity a gift, the ideas of independence and freedom. You inspired us and nations all around the world to fight for their self-governance. But at some point down the road, you took the wrong turn. You got stuck with this childish idea that a strong state limits your personal freedom and ended up frustrated, unhappy, and angry. Once upon a time, you were the shining city up on a hill. Now we have taken that place. It's time to swallow your pride and do as we have done. Build a powerful, strong government machine that sets you free from your parents, from your boss, from your husband. Good luck and good night.